Ja. Sånn. Dere gliser bredt her, Jarle? Ja, det gjør vi. I dag er det jo offisiell åpning av det nye bussdepoet, og da er det klart at da stiller vi vår fineste skrud og har på oss ordførerkjede, for dette er verdt å feire. Dette er en glad dag for hele Haugalandet. Og da må fylkesordføreren nå dresse seg opp. Hvor spent er du nå på å se det nye bussanlegget en kilometer sørover her? Det blir veldig kjekt å se. Det er jo et moderne anlegg og en stor oppgradering fra sist. Med miljøvennlige busser, største elbussatsingen vi har til nå i fylket. Så vi går foran på Haugalandet. Det blir det mange flere avganger, og det blir mye mindre utslipp og mye mindre støy. Så dette blir bra. Når du ser bussen skal frakte dere opp til bussanlegget, er du bekymret for at den ikke kommer helt frem, Arne Kristian? Nei, sjekket motoren, og den ser god ut, så det skal gå bra. Ja, selvsagt gikk det bra da ordførerne og de andre prominente gjestene skulle fraktes opp til det flunkende nye bussanlegget som bare ligger et par busstopp over grenser til Karmøy kommune. Etter at delegasjonen behørigt hadde blitt vist rundt på det moderne anlegget, la ikke Karmøy-ordfører Jarle Nilsen skjul på at han var imponert. Dette er et kjempeflott anlegg. Vi får jo se at dette er Norges mest moderne og funksjonelle bussdepot. Det sier faktisk det. Ja, da, og det har vi også fått sitt, så her er det godt tilrettelagt for de 170 som jobber. Så nå er kollektivtilbudet godt tilrettelagt, både med ruter og ikke minst med priser. Så nå håper vi at folk setter pris på det tilbudet som er, og bruker bussen i enda større grad. Ja, vi er jo ikke spesielt flinke til å ta buss her på Haugalandet. Nei, på Haugalandet har vi faktisk vært blant de dårligste i klassen. Og det har jo skyldes både at vi har hatt høye priser og busser som går til feil tider og gjerne også for sjelden. Så nå er dette ryddet på plass. Nå har vi et vesentlig bedre tilbud enn noen gang tidligere. Og nå må vi vise at vi også setter pris på det. Victoria, hvor kult var det å få et sånt spilleoppdrag under åpningen av en ny busstasjon? Nei, det var veldig kult, og så var det ganske morsomt at det ble jeg og Jonas som ble spurt da, fordi at ingen av oss har lappen, så det passer fint. Hvor glad er Karmøy-ordføreren for at en akkurat har fått dette anlegget innenfor Karmøys grenser? Nei, altså dette betyr jo mye for arbeidsplassene i Karmøy kommune, men det viktigste er jo at dette anlegget ligger i hjertet på Haugalandet, akkurat i skjæringen i mellom Haugesund, Tysvær og Karmøy. Så her er det de fleste ferdes, her er det de fleste jobber, og her har Columbus lagt en studie som også viser at det er fornuftig å plassere bussene sine for å unngå unødvendig tomgangskjøring. Rune og Ørjan, dere har jobbet her på det nye bussanlegget nå i 3 måneder. Hvordan er det å jobbe her? Nei, jeg synes det er helt fantastisk flott. Flott bygg og gode arbeidsforhold her og å ha gode folk. Ja, og du er vel vant med å jobbe på Flottmyr fra før? Det er jeg, ja. Hva er de åpenbare forskjellene? Nei, det er jo lyst og fint og ja, god plass ut forbi og alt, så det er veldig bra. Ja, det virker altså det meste er på stelle. Ja, det gjør det. Veldig lyst og fint, som Rune sier. Og det er enklere å holde ting i orden. Det er enklere å ha ting på plass når vi er mindre folk, ja, på et verste. Og god kaffe gjør det her også? Veldig. Boar, du har nå vist delegasjonen rundt på hele bygget her. Hvor mange er det som skal jobbe her til vanlig? Ja, til sammen er det oppimot 200 stykker. Da er det kontorpersonell, sjåfører og verkstedansatte og vaskere. Ja. Det som jeg likte litt oppe i andre etasjen, det var at det var sånne cellekontorer. Jeg har ikke så sans for sånne åpne landskap. Har ikke dere heller det? Ja, vi har prøvd åpne landskap, men for de som er ansatt da i trafikkledelse, så viser det seg det at de blir så forstyrret av hverandre at vi har gått tilbake til cellekontor. Arbeidsmiljøet blir mye bedre i cellekontor enn åpne landskap. Når du gikk og viste rundt her i dag, jeg så at du var litt kry. Ja, det har man grunn til å være. Og Sigurd, det er vanvittig så lange de er, disse her LED-bussene. Ja, de er litt over 18 meter lange. Hvordan er det å kjøre deg når du er vant med atskillig kortere doninger? Det var fantastisk. Fine og smidige i byen. De er mye bedre enn vi forventet. Vi hadde forventet oss litt sånn rundt hjørnet og sånt, men
det er faktisk lettere å komme rundt hjørnet med dem enn de 13 meterne vi har fått, som også er elektriske. Men de er fantastisk smidige. Det er ingenting å klage på. Før du jobbet her oppe nå den siste måneden, Odd-Sigurd, så hadde du 22 år bak deg på Flåttmyr, forfallende Flåttmyr. Hvordan har overgangen vært? Nei, det var helt fantastisk. Fra det først med de brakker på Flåttmyr, og så over til selve terminalbygget, kan du si. Så der var det jo... Titt og ofte så var det tilstoppet toaletter. Vi hadde ett toalett. Og en urinal til nesten 100 mann. Og det var litt kummerlige forhold i forhold til her. Er det helt fantastisk. Altså her er jo, jeg kan jo lure deg vekk på et toalett uten noen hadde funnet deg en hele dag her. Altså det tror du mest opp i 20 toaletter her oppe. Du må fortelle meg om den der episoden dere opplevde på Flåttmyr, da politiet skulle ha øvelser. Ja, det var ett år. Det var... Vi satt som vanlig inne i brakken på pauserommet der, og så plutselig kom politiet og beredskapstroppen og sånt, med hjelmer og maskinpistoler og sånt, og hadde gitt beskjed at de skulle få lov til å ha øvelse der inne. Og ja, alle sammen gikk ut, og en eller annen politi åpnet døra igjen, og vi var ute, så åpnet døra, heiv inn to smell og røykgranater, og lukte igjen døra og ventet litt, og så åpnet de døra, og ut av røyken der kom en bussjåførstakker, så han hadde suttet på toalettet og lurte på om brakken hadde eksplodert rundt han. Så, og vi holdt jo på å drepe oss av letter når han kom ut, vet du, stakker. Det kom ikke til å skje her oppe? Nei, det skjer ikke her oppe. Nei, det var, nei, her er alt under kontroll. Er dere klare? Ja. Fantastisk anlegg her. Ja, helt utrolig. Og det jeg sier å være på et verksted i dag, det er som å være på et dansegulv. Det er så rent og lekkert alt sammen. Men Flåttmyr er ikke dødt og begravet som kollektiv knutepunkt til tross for at de har fått dette? Nei, heller motsatt vil jeg si, fordi det blir en ordentlig busstasjon og ikke en bussoppbevaringsplass. Så det er veldig godt å få bussene vekk, slik at vi kan utvikle Flåttmyr som en busstasjon med et knutepunkt, men også hvor man kan ta buss til stadion, man kan ta buss til Folkebadet, og man kan ta buss fra Flåttmyr når man vil få bygd ut boliger der. Du, den der sangen, skynd å kjøre buss, du kjenner den? Ja. Hvordan er det den går nå igjen? Det er skynd å kjøre buss, det finnes ikke herligere skyss. Humpe gjør det titt, men det er jo ingen kåne bak for stritt.